Hårslå som aldri ville hjemgå. Det var en gang ei kjerring som hadde en gutt og ei geit. Gutten het Espen, og geita kalte de Hårslå. Men de var ikke riktig venner og vel forlikte de to, for geita var ugrei og vrang, så som geiter er, og aldri ville hun hjemgå til rette kveldværstid. Så var en dag Espen var ute og skulle ha en hjem, og da han hadde gått en stund, så han Hårslå høyt, høyt opp i en berghammer. «Kjære mi Hårslå! Hårslå, du kan ikke lenger i hammeren stå, du må hjemgå, det er rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat», sa han. «Nei», sa Hårslå, «ikke før jeg har pillet den tua og den tua og den tua», sa hun. «Så klager jeg til mor», sa gutten. «Det kan du det, så et jeg i fred», sa Hårslå. Så klaget Esper til mor sin. «Gå til reven og be han bite Hårslå», sa mor hans. Gutten til reven. «Kjære min rev, rev, bit Hårslå, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat», sa Espen. «Nei, jeg skjemmer ikke snuten min med svinebust og geitrag», sa reven. Så klaget gutten til mor sin. «Ja, så gå til Gråbein», sa mor hans. Gutten til Gråbein. «Kjære min Gråbein, Gråbein, riv, rev, rev, vil ikke Hårslå, bit og Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei», sa Gråbein, «jeg sliter ikke tasser og tenner på en tørr reveskrott», sa han. Så klaget gutten til mor sin. «Ja, så gå til Bjørn og be han slå Gråbein», sa mor hans. Gutten til Bjørn. «Kjære min Bjørn, Bjørn, slå Gråbein, Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa Bjørn, «jeg vil ikke slite opp labben mine for deg». Så klaget gutten til mor sin. «Ja, så gå til Finn», sa mor hans, «og be han skyte Bjørn». Og gutten til Finn, «Kjære min Finn, Finn, skyt Bjørn, Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei», sa Finn, «jeg skyter ikke bort kulene mine for det». Så klaget gutten til mor sin, «Ja, så gå til Furua», sa mor hans, «be den felle Finn». Gutten til Furua, «Kjære min Furu, Furu, fell Finn, Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten, jeg vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa Furua, «jeg bryter ikke av greiene mine for det». Og gutten klaget til mor sin, «Ja, så gå til Varmen», sa mor hans, «be den brenne Furua». Gutten til Varmen, «Kjære min varme, varme, brenn Furua, Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei», sa Varmen, så klaget gutten til mor sin, «gå til vannet», sa mor hans, «be den slokke varmen». Og gutten til vannet, «Kjære mitt vann, vann, slukk varmen, varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei», sa vannet. Så gikk gutten til oksen. «Kjære min okse, okse, drikk vannet, vann, vil ikke varme slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa oksen. Så gikk gutten til klaven. «Kjære min klave, klave, stryp oksen, okse, vil ikke vann, drikke vann, vil ikke varme, slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa klaven. Så gikk gutten til øksa. «Kjære min øks, øks, hogg klaven, klave, vil ikke okse, stryp okse, vil ikke vann, drikke vann, vil ikke varme, slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten. Nu vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa øksa. Så gikk gutten til smeden. «Kjære min smed, smed, smi øksa, øks, vil ikke klave, hogge klave, vil ikke okse, strype okse, vil ikke vann, drikke vann, vil ikke varme, slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa smeden. Så gikk gutten til reipet. «Kjære mitt reip, reip, heng smeden, smed, vil ikke øks, smie øks, vil ikke klave, hogge klave, vil ikke okse, strype okse, vil ikke vann, drikke vann, vil ikke varme, slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten, vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa reipet. Så gikk gutten til musa. «Kjære min mus, mus, skjær reipe, reip, vil ikke smed, henge smed, vil ikke øks, smed øks, vil ikke klave, hogge klave, vil ikke okse, strype okse, vil ikke vann, drikke vann, vil ikke varme, slukke varme, vil ikke Furu brenne Furu, vil ikke Finn felle Finn, vil ikke Bjørn skyte Bjørn, vil ikke Gråbein slå Gråbein, vil ikke rev, rive, rev, vil ikke Hårslå, bite, Hårslå, vil ikke hjem gå til rette kveldvårstid i dag, jeg er sulten og vil ha mat». «Nei, jeg vil ikke», sa musa.
Så gikk gutten til kjetta. Kjære mi kjette, kjette bit mus av mus, hvilke reip, skjære reip, hvilke smi, henge smi, hvilke øks, smi, øks, hvilke klav, hogge klav, hvilke okse, strype okse, hvilke vann, drikke vann, hvilke varme, slukke varme, hvilke fure, brenne fure, hvilke finn, felle finn, hvilke bjørn, skyte bjørn, hvilke gråben, slå gråben, hvilke rev, rive rev, hvilke hårslå, bite hårslå, hvilke hjem, gå til rette kveld, vost i dag, jeg sulten og vil ha mat. Ja, gi meg litt melk til de små ungene mine, så, sa kjetta. Jo da, det skulle hun få. Så beit kjetta musa, musa skal reipa reipe, hengte smeren og smeren smidde øksa, øksa hogg klaven og klaven strypte oksen og oksen drakk vann og vannet slukte varmen og varmen brente furua, furua felte finnen og finnen skjøtt bjørnen og bjørn slo gråbein og gråbein rev reven og reven beit hårslå, hårslå på sprang og fløy hjem under en lovvegg og brøta seg både lår og legg. Sa geita, der lå hun, og hun ikke død, så hinker hun på tre bein, men Espen sa hun kunne ha det så godt, for hun ikke ville hjemgå til rette kveldvårstid.